Vi skal over på siste del av Saganatt på 80-tallet, og den gruppa og folka vi skal få ta imot av nå, de var med på den absolutt siste Saganatta med Tabben. De er på vei til å rigge seg til nå, og verden er jo så som sover til, ja. Det er jo mye feilt som skjer, men her i Arendal så er faktisk verden gått litt videre. For som jeg sa tidligere, så klarte vi ikke å være gode venner den gangen vi hadde Saganatt. Vi så skula litt på hverandre, men nå har vi faktisk kommet så langt at jeg og Ole Johan klarer å arrangere det her sammen. Og det er ikke dårlig til å være rocker og danseband. Så det vil si fortjener en applaus, bare det. Og jeg husker selv at jeg synes at både Ole Johan og denne her gjengen så veldig skumle ut før etter, ja, med det her lange håret. Men spille, det kunne de. Det som er, det er det at Ole Johan er jo i arrangementkomiteen, og han hadde så veldig, veldig lyst til å spille selv. Så mange av de som er med i bandet her nå, de har vært med på Saganatta opp igjennom. Noen av de var forskjellige ting. Men for at han skulle få spille litt i dag, så måtte han samle sammen en slags restekasse. Og det er liksom det dere ser her nå holder på å rigge seg til. Vi har etter hvert, jeg vet ikke Ole Johan er hen, men der var han. Vi har etter hvert på bassgitar Ole Johan Lillegård. Han har tidligere spilt i Metallic Knockout og Brød og Sirkus, blant annet. Applaus til Ole Johan. Frode Olsen på trommer. Han har spilt i noe som heter Digital og er et helsikken å være sammen med. Geir Jensen. Han har spilt i Digital, og ellers utenom så er han en god, habil låtskriver og er med på masse forskjellig. Bård Torsteinsen kjenner dere alle ifra blant annet og Theo og Klofinger, og han er jo en hyppig og god produsent. Stian Terkelsen, han spilte i Skalet og i Agurk. Møre er noen, men gode folk til å spille, og vi gleder oss til å høre etter hvert når de blir ferdige, så skal vi få høre Ole Johan Band med venner. Da er det ikke så veldig lenge til før de er klare, vil jeg tro, og en av de vil jo selvfølgelig fortelle litt om hva de skal spille. Da er vi heldigvis over på litt rock and roll igjen, og det gleder vi oss til, så jeg bare sier når dere er klare. Vær så god til Ole Johan Band. En høstkveld i 1980 sto verdens tøffeste band på scenen på Lehallen i Birkelund ungdomsskole. De hadde en bassist, en tynn, stilig, tøff bassist. Han sto med beinet på monitor. Langhåret, han er ikke fullt så tynn, men like langhåret. Grunnen til at vi er samlet, vi skal trekke noen gamle slegere fra sånn cirka 1979-80, britiske sådanne, som gikk som farsotte på alle rockekonsertene, i hvert fall Arendal Rockeklubbs regi, tidlig på 80-tallet. Ole Johan, Den første her tror jeg faktisk det er flere enn oss som har spilt opp igjennom. Den runger fortsatt i bomberommet rundt hele fylket. Den heter Guns of Brixton. Door. How you gonna come with your hands on your head
of the trigger of your gun. When the law breaks in, how you gonna go? Shut down on the pavement or waiting in that row? You can crush us, you can bruise us, but you have to answer too. The guns of wisdom, the money feels good, and your life you like it well. But surely your time will come, as in heaven, as in hell. Like Ivan, born under the Brixton sun. His game was called surviving. At the end of the holiday come, you know it needs no mercy. They caught him with a gun. No need for the Black Mariah. Goodbye to the Brixton sun. You can crush us, you can bruise us, but you have to answer too. Your front door, how you gonna come? With your hands on your head or the trigger of your gun? You can crush us, you can bruise us, and even shoot us, but the guns of Brixton. Shut down on the pavement, waiting in that row. His game was surviving, as in heaven, as in hell. You can crush us, but you use us, but you have to answer too. Oh, guns don't break them. Hjertelig, hjertelig. Skikkelig greier. Ok. The Cure, Play for Today. To hold you in my arms and wait.
your part in the play for today. Takk for det. Nå kobler vi inn turboen. Turboen. Den høstkvelden I 1980 så var den aller tøffeste låta den. Skal vi prøve på nå? Jeg vet ikke om jeg tøff nok til å synge den, men jeg skal gjøre et forsøk. Et hederlig forsøk. Jeg har I grunn aldri skjønt hva den sangen handler om, så før den konserten tenkte jeg kanskje jeg skal google for å se om ligger det et eller annet her. Og jeg fant historia, og skjønner fortsatt ikke hva... Sangen handler om, men det Stranglers Nice and Sleazy. Waiting. We used our hands for guidance like the children of a preacher, like a dry tree seeking water or a daughter. Nice and sleazy, nice and sleazy does it. Does it, does it every time? Nice and sleazy, nice and sleazy. Does it, does it every time? Nice and sleazy. Nice and sleazy, does it, does it, does it every time? Nice and sleazy, nice and sleazy, does it, does it, does it every time? Nice and sleazy, does it? Angel came from outside, had no halo, had no father with the coats of many colors. Spoke of brother many, violent women, song of plenty. He began to write a chapter in his story. Nice and sleazy, nice and sleazy does it. Nice and sleazy does it. Nice and sleazy does it. Does it every time? Av kveldens råeste bass. Kurt, jeg må få litt mer av meg selv I vokal.
Nå skal jeg synge en sang. Skal jeg synge en sang for dere? Jeg sang den i fjor, men jeg kan ikke synge den. Så må jeg få litt delay og sånn, så det blir tøft. Sonja. Fint, da begynner vi rett på første vers. There's colors in the streets, red, white and blue. People shuffle in their feet, people sleeping in their shoes. There's a wall. I can't.
takk for oss. Og takk for oss.